Du er vel ikke fortsatt sur? Neida, jeg bare har så innmari mange spørsmål om oljen. Du må ikke bare se på de negative siden her. Ok, så vi fant olje, og så ble vi rike, men hvor ble det opp alle de pengene? Nei, altså, oljen gjorde jo mye bedre å leve i Norge. For eksempel så fikk jo mange flere arbeid, og vi fikk kjempegode sosiale ordninger. Og for ikke å snakke om oljefondet vårt da, det har dere hørt om. Hæ, nei? Nei, altså, la oss si at vi skulle gå tom for olje. Tom for olje? Ja, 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 men altså, da kan vi bare bruke dette fondet, så skal vi leve akkurat like godt som før. Nå må ikke du ta alle sorgene på forskudd da. Vi har sikkert det her morgen igjen. Og for ikke å snakke om oljefondet vårt da, der er det så mye penger. Og er det en ting jeg skal love deg, så er det at det er ingen som kan ta fra oss oljefondet vårt. Ingen!